Hei, nå skal jeg snakke om ulykke og sykdom. Det er fine tegninger på disse sidene. Og her har det tydeligvis skjedd et uheld. Jeg ser en krasjet bil. Jeg ser en person som ligger i veien, som skader seg. Og en krasjet sykkel. Her er ambulansen, eller sykebilen, på plass, og Røde Kors-folket er her. I boken står det at det heter en portør. De bærer på en båre. Her er det altså da en redningsbil med krane, med heisekrane på. Det er også en brandbil med stige på taket. Politiet er også på plass når det skjer noe, både for å sikre ulykkesplassen og kontrollere at alt går riktig for seg. Her er det en politimann, og det er blålys på taket. Dette her er en brannhydrant. Det er også bilder av en telefonkiosk, ser jeg. De er litt sjeldne nå. Det er ikke ofte vi ser en telefonkiosk. På bildet under her så har vi en rullestol, en sykepleier og en pasient i rullestolen. Vi har en stokk som står her. En mann som går på krykke. Han har gipset foten. Her er det en dame som har høyreapparat, og en mann som har brille. På siden her er det et bilde, så der står medisin. Det viser et glass med tabletter her, eller piller, som vi sier. Der er en dråpeteller. Og medisin på flaske. Der er gassbind til å forbinde sår og skade. Og så er det kompress også til å stoppe blødninger. Der er termometer til å måle om du har feber, til å måle temperaturen. Her er en pinsett og plast. På en undersøkelse så kan det hende at du får et sprøytestikk med en sprøyte, eller du tar en blodprøve i fingeren din. Her er det, ser det ut som røntgen, der de tar bilder av for eksempel lungene dine, eller de kan ta CT eller MR, der du blir lagt på en plate og sendt inn i en stor maskin som tar bilder. Her er et røntgenbild og bilder av et brudd i beinet. Her er det en som kommer ut av døra, ut ifra do. Han har med seg en urinprøve, så han har pist opp i et glass. Sykehuset. Der er det ofte et akuttmottak, og det er der sykebilen kommer inn, der den tar imot pasienter. Så har du kirurger som opererer på pasienter, en operasjonsstove, og skalpeller som du kan skjære med. Han heller en skalpell. Her er en sykehusseng. Bekkene til å gå på do i. Og her er det en som har munnbind. Og her får de intravenøst med drypp. Det er sånn saltvannsløsning. De kan også få medisin i samme system. Her har du et stetoskop, en resept.
Og den kan du få ut medisiner på apoteket. Pasientene her og en lege. Og med resepten går du til apoteket og får ut medisinen. Her står det injeksjon. Det betyr at du kan sprøyte inn medisin med sprøyte. Eller du kan ta tabletten og svelle den i munnen. Eller du kan få en krem til å smøre på.